Fra 2030 vil offentlige utgifter øke raskere enn inntektene, og regnestykket går ikke opp. Vi blir flere eldre, og vi lever lenger. At vi lever lenger, og forhåpentligvis får flere friske år, er godt nytt. Men det gir økte utgifter og lavere inntekter. Oljeinntektene vil ikke veie opp for dette. De får tvert imot mindre betydning. Heldigvis har Norge et godt utgangspunkt. Vi har gode velferdsordninger. Men fremover blir det mer krevende å forbedre disse. Jeg tror det er veldig viktig for folk å ha en jobb. Jeg har gått, ja, skal jeg kalle det arbeidsledig, såpass lenge. Det er noe det med å ha rutiner, da. Stå på morgenen og legge seg om kvelden, og sikke hele døgnet bare flytter i ett. Det er den eneste jobben jeg har hatt som jeg har vært så lenge. Ellers har det bare vært i et par måneder. Jeg kan jo gjøre alt mulig, da. Sitte inne, det kan gjøre at den mye blir gammel.